Mandag 14. september er det stortingsvalg. I år kan vi ikke sitte hjemme. Det er for mye som står på spill. Og det rødgrønne avkristningsprosjektet må stanses, og du og jeg kan få det til. For at det skal lykkes, så må så mange som mulig bruke stemmeretten. Det handler om fremmøte på valgdagen. Det handler om hvem som vil det mest. I år er det kristenfolket som må ville det mest. Det er vi som har mest å kjempe for. For at det skal lykkes, så må vi gjøre noen ting. For det første må du passe på at du og alle i din familie og i din husstand bruker stemmeretten. For det andre så må du ringe til venner i menigheten eller i bibelgruppen eller i nabolaget som også vil ha en ny kurs. Og minne dem om hvor viktig det er at de bruker stemmeretten i år. Det tredje du må gjøre det er å tilby skyss og barnevakt på valgdagen. Hjelp andre så de kommer seg av gårde og får avgitt stemme. I år er det vi som har mest å kjempe for. I år er det vi som må ville det mest. Takk for at du gjør ditt for at Norge skal få en ny kurs.